å få sånn av meg selv. Jeg gir sånn flere til deg selv. Okay. Men det har vært jævlig fett å filme det da. Ja, du kan være med da, sånn. Ja, når jeg drar det nå. Ja. Jeg har ikke noe pistol enda da. Men den pistolammoen, jeg har liksom sånn 9 mm ammo, og så står det ganger 4. Er det ganger 4 skudd, eller er det 4 magasin? Nei, det er 4 skudd. Åh. Ja, men jeg vil være med, for det høres sykt fett ut. Jeg må bare ha litt mer ammo. Du vet jo, Sander, det går fint. De finner ikke ut hvis vi bare ikke skyter. Se, jeg gir deg flere, Sander. Ja. Hvor er du? Sander, ligger på bakken der. Ok, takk. Og jeg må bare få litt mer ammo. Hva er det vi skal nå? Men ærlig, vi går til det. Vi skal veide. Nei, men vent, jeg må være med. Ikke dra! Kom deg ut da. Ja, men vent da, jeg må ha ammo. Ja, men Sander, gjør ikke noe, bare ikke skyt. Da okay. Finner du gudet. Ok, men jeg kan bare gå på tømme, jeg har med noe så mye dritt. Da må du ikke. Slapp av, jeg blir fort ferdig. Ja, men vent litt da. Hall, Sandal. Jeg kan... Vent på Sandal. Jeg er ferdig om 2 sekunder, bare hvis dere venter. Ok, vent da, vent. Vi venter. Takk, dere greie. Sånn, vet du, nå ble jeg ferdig. Ja, det er derfor jeg må være med. Ser du flere enn vår? Nei. Hvem er som løper forrest her? Det er meg. Julenissen skal knulle, hvem er det? De skjøt meg i stad, de jæverne. Nei, de drept meg ikke. Jævlig heftig outfit dere har, da. Ja, vi har et par kompiser på vei til med litt ekstra C4. Hvis dere ser fjellet bak dere, opp mot siden der. Der oppe har vi en bitteliten base med en ekstra folk. De holder på å koke og sånn, så er ikke sikkert de gidder å komme nå. De, er det dere som har den svære basen? Ja, det er noen kompiser også. Det er den største basen, det er admin. Admin er også norsk. Har noen noe tre? For vi trenger tre sånn at vi kan bygge oss opp til vinduet ditt og hoppe igjennom. Nei, jeg har ikke noe. Ja, men da kan dere være første soldskåden da. Hva slags våpen har dere? Alle de med fullhøyte våpen kan dere stille dere ytterst på tegn. Det er ikke meg. Så dere fullhøyte og ytterst. Jeg har bare shot dem. Dere går inn først, når vi åpner vinduet der. Det kommer til å være en rytter eller to rytter. Har vi C4? Har vi C4 med dere? Nei. Jeg kommer til å holde meg her i bakgrunnen, og så sniper vi med en gang de tikker i vinduet. Nei, vi har allerede droppet det en gang. Vi one-shotet det i trinnet, så vi tør ikke å komme ut igjen. Jeg har i basen da. Jeg har 4 pil. Gå og hent. Jeg har 4 pillars. Myre, skal du hente? Eller jeg? Dette blir en episk YouTube-episode. Hvem skal hente? Bare løp en eller annen, det er samme. Skal jeg hente? Jeg har 4 pillars da. Jeg har 4 pillars. På deg nå? Ja. Åja. Hvem er det som trenger pillars? Mele, er det du som står oppe den steinen der? Jeg er borte. Jeg har sagt, jeg står her nede og hopper opp og ned. Dere? Hvis dere er interessert, så kan jeg fade dere opp litt, altså, med tanke på at dere ikke har en dritt. Her er det beste stedet. Her ser vi at sikte med lateren, husker du? Her vil jeg bygge opp, da kan vi hoppe opp og sjekke den. Det er det beste stedet, så da kommer vi ut igjen. Ja, men jeg kan ta oss ut. Jeg har ikke en annen stort, sånn at jeg kan springe ned i en av de veggene. Jeg er proffe! Hvor mange grann skal jeg gjøre da? Gi meg 2 sekunder, jeg kan sjekke på det. Så er det sånne nakne huler med mikrofonen. Så er det, ja. Herregud, de planlegger jo at de er jævlig gode. Så stekter rundt med laser og sånn, så står vi der som huler, men ikke skjønner en dritt, liksom. Du ble eid forrige gang av de her. Jeg treffet han ene da, typen da, flere. Jeg treffet han ene, ja. Ja, siden jeg har bare 2 C4 da. Åh, det har jeg også, jeg har 3 eller noe. Har du 3 på deg nå? Ikke nå, men jeg kan gå og hente med deg. Ok, greit, da henter vi. Kjør på.
bare. Sånn, da åpne opp døra di. Skal det. Lukk igjen døra di. Melet går rundt over steinen. Jævla hersens du er, da. Takk, takk. Har du dine nå, da? Nei. Gi alt til Eilig, så gir han det bare videre. Skal jeg ta alle? Ja. Ok, ja. Vi sprenger opp dørene, da. Jeg har tre stykker. Takk, Sandal. Sånn. Kjør på, løp, løp, løp. Jeg drepte bikkja. Herregud, du er slem. Du kan holde inn med deg, eller? Du har vært lei å høre klikken av den, du. Ja. Jeg må bare si for at hvis dere ser på den videoen her etterpå, så må dere bare glemme det jeg sa i sted, for det var slemt sagt, og det skal jeg aldri si igjen. Beklager. Hva sa du? Jeg bare var litt slem i sted, unnskyld. Dere er proffe, så jeg skal respektere dere. Eilig, vet du at vi to skal gå først inn? Ja, hvem er det der? Ok, det er Seb. De sender meg og Eilig min først. Åh, fett! De bare hopper. Kan jeg også inn? Skal vi hoppe inn nå, vi også? Jeg klarer ikke å hoppe over der. Jeg klarer ikke å hoppe over der. Det er litt deilig. Ja. Ikke hoppe over trenda. Oh, nice. Reloading. Nice. Hvem er det der? Hvem er det? Sander, har du noe kjøtt? Ja, faktisk. Oi, helvete. Åpne det opp foran. Mille! Voila! Han står her oppe. Det... Eller, jeg kan droppe til deg. Skal alle hoppe over? Ja, men vent, vi skal over nå, Seb. Vi skal over nå, Seb. Vi skal bygge et eller annet først. Å, Mille står oppe der, ja. Ja, han står her med meg. Mille bryr seg igjen. Det er lett å komme seg. Jeg kan jo bare hoppe over nå. Lauknes! Skal jeg sikte på døra? Skal jeg sikte på døra? Ja, sikte på døra, så slenger jeg den bort. Ok. For det kommer nok til å sitte en hjelp på andre siden. Ok. Wow! Skal jeg gå inn? Så jævlig kult! Det er enda en vegg her. Ja, jeg vet. Sjekk crazy nå. Hopp over dere også, da. Oh shit, masse ting. Åh, se. Jeg kan sikte. Au. Skal vi lute alt senere? Ja, du kan ta det du har lyst. Jeho! Dette er jo ordentlig no... Metal doorway. Dette er ordentlig... Dette er Nokas rane. Er det noen som har research kit her inne? Noen som har research... Wow, jeg buer! Heftig! Jeg tersa buer! Ja, jeg passer døra. Hvem er han i grønn? Fysker. Siden når fikk du sånn kul dress med Marius? Jeg tersa det fra den kassen der. Åh, hvor fant du det? I den? Ja, men det er ikke noe mer. Nei, jeg vet ikke, det var bare... Sandal, det er en hjelm til deg der inne da. Hjelm hvor da? Her, inni der. Åh, det er hjelm. Åh, det er sånn der... Sånn at du ikke blir forstyrret. Dette er så heftig. Hallo, Hauk. What's up? Tudelu. Jeg har bare en pistol. Ok. Her kommer pistolen. Sander, skyt, Sandal! Han ga meg beskjed om å skyte. Nei, jeg er så sikt på den. Åh, sikt på den, ja. Åh! Jaho! Litt dabba sånn da. Hvor jævlig mye ammo han hadde. Hvis jeg finner noe jeg vil ha, så bare ta det. Han hadde masse ammo. Ja, hvordan kom vi oss ut her egentlig? Det var en dør oppe enda. We'll be right back.
fint din helse. En pistol hver da. Da vi rasjonerer det fint altså. Skal vi skyte han der med stein? Nei, det er, han er ikke verdt noe. Det er ikke noe vits å si. Han er ikke verdt noe. Takk for han, Jarl. Sorry, det var ikke meg, sorry. De... Idiot! Kan du killa på neste, du dritt? Kan vi slå? Kan vi ikke bare drepe når han irriterer meg? Hvor er han? Han! Jaho, jeg tok den! Åh, kan jeg få? Jeg trenger mat. Åh, oh, shit. Jeg sitter fast. Jeg ser hvor det dabber. Det er noe helt vild lag, man. Jeg døtter opp i dabber. Jeg har fått det. Kan du ha det levd? Vil du bli rabba? Åh, oh, fy fader hvor god jeg er. Jeg redda deg. Jeg suger å skyte på deg. En player! Hæ? Er du som er ved basen her, eller? Hæ? Jeg er halvord. Kjønn! Det var evig bra, ja. Oi, hva faen, du gikk mellom døra. Herregud, dumt den er her. Du får 175 kalorier, 6 liter vann, minus 300 reds, og pluss 25 health. Oi, helvete. Så ja, folkens, jeg håper dere likte denne episoden. Klikk på skjermen for å komme til episode 4, der hvor det var oppbyggingen til denne missionen. Det tok en tid å redigere dette, så en like ville vært veldig kult. Også legge inn en kommentar, gjerne hva du synes om denne episoden. Likte du missionene? Det gjorde jeg. Det kommer flere, så ser du frem til det. Gjerne legge en kommentar på det. Inntil neste gang, folkens, gjerne subscribe, og så ses vi neste gang. Adios!